Fort gjort. Opp og ledde med en. Ja, moro. Der, ja. Der, ja. Da fikk dere se litt av siste fisketuren. Dette ble bare rein action, men i noen filmer fremme nå skal jeg vise litt fluer, litt fisketriks, tips og triks, og gå gjennom OTAP, som jeg har vist før. Så dette ble bare en liten teaser. Vi ses igjen da, folkens. Ses!